Jeg og samboeren min nylig fikk barn sammen. Ja, takk. Ja. Ja. Så nå skal hun bli alenemor. Nei, jeg tuller. Hun får sikkert hjelp, så det ordner seg det. Jeg håper det. Nei, men det veldig rart at jeg og samboeren min har barn sammen, for at hun kommer da fra en veldig, veldig rik familie I Bærum, med masse penger, mens jeg kommer da fra en veldig enkel søppelfamilie på bondelandet. Og bare for å forklare hvor stor forskjell det mellom våre familier, da, så første gangen jeg møtte min svigmor på Snarøya, da, så begynte hun å spørre sånn, hvor du fra, hva jobber foreldrene med, hvordan var oppveksten din? Og jeg trodde på en måte jeg hadde hatt en helt grei, normal oppvekst. Men da jeg var ferdig med å fortelle, så tok svigmor hånda sin, så la hun det på min hånd, så var hun sånn, det var en sterk historie.